Holdre kyrene på Homme. En sommer hørte kona på Homme en underlig dur i fjellet. Hun sprang ut og skulle se. Da gikk det to huldrekyr og bette på langekra. Hun skunda seg inn etter melkekolla, men med det samme hørte hun det ropte for kyrene på fjellet. Kyrene tok til å springe i en rund ring. Da fikk kona kasta kolla over dem. Straks etter ropte det fra fjellet at kona kunne ha kyrene, bare hun ikke nevnte dem på navn. Slik ble kyrene værende på Homme. Så hendte det at en gutt på Homme ble glad i ei huldrejente. Huldrejenta ville gjerne ha gutten, så hun ble kona på gården. Denne jenta visste navnet på kyrene. Da de hadde lagt på tre kalver, ble de to kyrene slakta. Og i det samme andre kyra var død, kom kona ut og sa, «Jammen har vi hatt lukke med disse kyrene.» Og så sa hun navnet på dem. Men i det samme stunda var alle kalvene borte. Ingen så det igjen senere.